Det aller viktigste i forhold til barna er at foreldrene samarbeider. Når foreldrene samarbeider, så går det i de fleste tilfeller bra med barna. Selv om de synes det er trist at foreldrene går fra hverandre. Hvis foreldrene derimot ikke samarbeider, så er det en veldig vanskelig situasjon for barna å leve i og vokse opp i.